Velkommen til Tor Arnes turtips. I dag skal jeg prate om teip. Når du er ute på tur, så kan ting gå galt. Utstyr kan bli ødelagt, eller du må reparere på ting, eller kanskje du skal feste ting, og alt mulig sånne ting. Og i den sammenhengen der så kan det være kjekt å ha med seg teip. Og det er bestandig lurt å ha med seg litt teip for å være sikker på at du får fiksa en del ting, og at du har det med sikkerhet i forhold til at du kan være litt trygg på at du kan klare å komme deg hjem igjen. Det som er problemet da, er at hvis du kjøper teipruller, her har jeg to teiper fra Gorilla. En smal og en brei. Men det som er problemet her er at selv den vesle her tar egentlig ganske mye plass. Og den store tar forferdelig mye plass og er ganske tung. Så det er veldig upraktisk å ha med seg teip på rull, liksom det her. Og da finnes det selvfølgelig veldig mange alternativer. Hvis du fikk med deg tipset mitt om skistaver, så fortalte jeg der om hvordan du kan blant annet bruke eller feste teip på skistaver for å ha det med som en sånn backup. Og det finnes du kan ha det på alt mulig andre ting selvfølgelig, objekter som har en glatt overflate, slik at det ikke fester seg for godt. Så er det fullt mulig også å ha med teip på det. Og en av de tingene jeg tenkte skulle fortelle om som jeg bruker å ha teip på, det er da sånne plastikkort, type medlemskort, som ikke lenger er i bruk, som har gått ut på dato eller sånne ting. Et sånt medlemskort vil da kunne ha både brei og smal. Den passer på begge to her. Da kan du ha med noen meter av hver. Så at du har med en 3-4 meter av hver bredde, og så har du da med deg litt teip med på tur. Så det er mitt beste tips i forhold til teip. Ta med teip, bruk det på et sånt medlemskort. Ta det en liten plass, lett å få med seg i sekken. Du kan faktisk ha det med i lommebok for det som skjer. Og du har altså alltid tilgang på teip. Så i stedet for å ta med så tunge saker som det her, gjør det enkelt og ta det på et plastikkort. Det var altså dagens turtips fra Tor Arne. Synes du turtipsene mine er ok, så lik og del. Abonner gjerne på kanalen. Trykker du på bjella, så vil du også få melding hver gang jeg legger ut en ny film, slik at du kan følge med når turtipsene kommer inn. God tur! Ja, og du, i dag så er det teipet fast kamera når jeg skulle filme turtipset.